Herre, jeg kommet inn i denne din hellige menighet for å høre hva du, Gud Fader, min skaper, du, Herre Jesus, min frelser, du, Hellige Ånd, min trøster i liv og død, vil tale til meg. Herre, lat nå opp mitt hjerte ved din Hellige Ånd, så jeg av ditt ord må lære å sørge over mine synder, og tro i liv og død på Jesus, og forbedre meg hver dag i et hellig liv og levned. Det høre og bønnhøre du ved Jesus Kristus. Amen. Da skal jeg få lov til å ønske dere alle hjertelig velkomne til gudstjenesten her på Karmel. Spesielt velkomne til dere som er kommet her på huset, men også velkomne til dere som følger med oss på andre måter, på TV og på internett. I Faderens og Sønnens og den Hellige Ånds navn. Slik lyder de ti Guds bud. Du skal ikke ha andre guder enn meg, sier Herren. Du skal ikke misbruke Guds navn. Du skal holde hviledagen hellig. Du skal hedre din far og din mor. Du skal ikke slå ihjel. Du skal ikke bryte ekteskapet. Du skal ikke stjele, og du skal ikke lyve. Du skal ikke begjære det nestes hus, og heller ikke begjære det nestes hustru, eller noe annet som hører din neste til. I en sum så betyr dette, du skal elske Gud over alle ting, og det neste som deg selv. La oss bøye oss for Gud, og bekjenne våre synder. Hellige Gud, himmelske Far, se i nåde til meg, arme, syndige menneske, som har krenket deg med tanker, ord og gjerninger, og kjenner den onde lyst i mitt hjerte. For Jesu Kristi skyld, ha langmodighet med meg. Tilgi meg alle mine synder, og gi meg å frykte og elske deg alene. Amen. Ære være Gud i det høyeste. La oss alle be. Herre Jesus Kristus, du som er veien, sannheten og livet. Du har kalt oss til å være deg like i trengsler, og deretter i herlighet. Vi ber deg,
Gi oss en trygg tillit til ditt løfte om at trengslene bare varer en liten stund, og deretter følger evig glede. Du som er Faderen og den hellige ånd, lever og råder, en sann Gud fra evighet og til evighet. La oss høre Herrens ord. Det står skrevet i Salme 126, en sang ved festreisende. Da Herren vendte Sions lagnad, var det for oss som en drøm. Da fyltes vår munn med latter, vår tunge med jubelrop. Da sa de blant folkene, store ting har Herren gjort mot disse. Ja, store ting har Herren gjort mot oss, og vi ble glade. Vend vår lagnad, Herre, som bekken i Negev. De som sår med tårer skal høste med jubelrop. Gråtende går de og sår sitt korn. Med jubel skal de komme og bære sine kornbarn. Slik lyder Herrens ord. Amen. Det står skrevet i Paulus' andre brev til Korinterne i det 4. kapitlet, og vi skal lese fra det 14. verset. For vi vet at han som oppreiste Herren Jesus, han skal også oppreise oss sammen med ham, og føre oss fram til seg med dere. Men alt skjer for deres skyld, for at nåden skal bli stor og få takken til å stige fra så mange flere til Guds ære. Derfor mister vi ikke motet. Og selv om vårt ytre menneske går til grunne, blir vårt indre menneske fornyet dag for dag. De trengsler vi nå må bære, er lette. Og de skaper for oss en evig rikdom av herlighet som er uendelig mye større. Vi har ikke det synlige for øyet, men det usynlige. For det synlige tar slutt, det usynlige er evig. La oss forsake djevelen og bekjenne vår hellige tro. Jeg forsaker djevelen og alle hans gjerninger og alt hans vesen. Jeg tror på Gud Fader, den allmektige himmelens og jordens skaper.
Jeg tror på Jesus Kristus, Guds enbårne sønn, vår Herre, som ble unnfanget ved den hellige ånd, født av jomfru Maria, pint under Pontius Pilatus, korsfestet, død og begravet, for ned til dødsriket, sto opp fra de døde tredje dag, for opp til himmelen, sitter ved Guds den allmektige Faders høyre hånd, skal derfra komme igjen for å dømme levende og døde. Jeg tror på den hellige ånd, en hellig alminnelig kirke, de hellige samfunn, syndenes forlatelse, legemets oppstandelse og det evige liv. Amen. Søndagens hellige evangelium står skrevet hos evangelisten Johannes i det 14. kapitlet, og vi skal lese fra det første verset. Og Jesus sa, «La ikke hjertet bli grepet av angst. Tro på Gud og tro på meg. I min fars hus er det mange rom. Var det ikke slik, hadde jeg sagt dere det? For jeg går for å gjøre i stand et sted for dere. Og når jeg er gått bort og har gjort i stand et sted for dere, vil jeg komme tilbake og ta dere til meg, så dere skal være der jeg er. Og dit jeg går, vet dere veien. Thomas sier da til ham, Herre, vi vet ikke hvor du går hen. Hvordan kan vi da vite veien? Jesus sier, «Jeg er veien, sannheten og livet. Ingen kommer til Faderen uten ved meg. Hadde dere kjent meg, da hadde dere også kjent min far. Fra nå av kjenner dere ham og har sett ham.» Da sier Philip, Herre, vis oss Faderen, og det er nok for oss. Jesus svarer, Kjenner du meg ikke, Philip? Enda jeg har vært hos dere så lenge. Den som har sett meg, har sett Faderen. Hvordan kan du da si, vis oss Faderen? Tror du ikke? At jeg er i Faderen og Faderen i meg. De ord jeg sier til dere, har jeg ikke fra meg selv. Det er Faderen som er i meg og gjør sine gjerninger. Tro meg når jeg sier at jeg er i Faderen og Faderen i meg. Om ikke for annet, så tro det for selve gjerningenes skyld. Hellige Far, hellige du oss i sannheten. Ditt ord er sannhet. Amen. Og ditt jeg går, vet dere veien. Slik slutter teksten vår i dag. Dette er noen av de siste ordene Jesus sa til disiplene sine før han forlot dem og drog tilbake til himmelen.
Dit jeg går, vet dere veien. Etter 3 års opplæring så fikk Thomas seg av alle ting til å si til Jesus i den forbindelse. Herre, vi vet ikke hvor du går hen. Hvordan kan vi da vite veien? Thomas kan umulig ha fulgt noe særlig godt med i timen. Det er nesten helt utrolig, og en helt utrolig uvitenhet han avslører med disse ordene sine. Men Jesus han svarer klart og tydelig med disse kjente og kjære ordene. Jeg er veien, sannheten og livet. Ingen kommer til Faderen uten ved meg. Men Jesus han hadde ikke før fått sagt dette, før Philip griper inn og tar ordet og avslører at han av alle ting faktisk ennå ikke vet hvem Jesus er. Etter 3 års opplæring og disippelskap, der de nesten hadde vært i sammen 24 timer i døgnet i 3 år. Bare hør hva han sier til Jesus. Herre, vis oss Faderen. Så er det nok for oss. Da svarte Jesus, og jeg tror med stor skuffelse i stemmen. Kjenner du meg ikke, Philip? Kjenner du meg ikke, Philip? Enda jeg har vært hos dere så lenge. Den som har sett meg, har sett Faderen. Tro meg når jeg sier at jeg er i Faderen, og Faderen i meg. Nå er det heldigvis bedre å stå vaklende på sikker grunn enn å stå sikker på vaklende grunn, som det sto på et russekort en gang. Godt sagt forresten. Bedre å stå vaklende på sikker grunn enn å stå sikker på vaklende grunn. Vi mennesker, vi har ikke alltid kontroll på våre følelser og våre opplevelser, og heller ikke på våre tanker og ord. Det er noe som vi vel alle kjenner godt til. Vi kan alle lett få panikk uten grunn. Og det var kanskje det som skjedde med både Thomas og Philip i denne situasjonen. De fikk rett og slett panikk og jernteppe, som vi sier. Men verre er det selvsagt. Når det er grunn til panikk, og vi ikke får det, og ikke gjør noe med det. Hvis vi tror på Gud og på Jesus, så er det, som Jesus her i dag sier, egentlig ingen grunn til angst og panikk for noen ting som helst. Ikke engang for død. For Jesus Kristus, han har all makt i himmel og på jord. Der er ingen over, heller ingen ved siden. Han troner over alt og alle. Ingen andre har vist seg som den store seierherre over både synd, død og djevel. Der kommer alle med andre til kort. Uansett visdom, uansett makt, uansett rikdom
Enda de største religionsstifterne måtte melde pass her. Da de sto ansikt til ansikt med døden, så måtte også de knela og bøye seg og overgi seg til den. Da hjalp det ikke om du hverken hette Buddha eller Muhammed. Jesus Kristus er den eneste som har beseiret synd, død og djevel. Jesus Kristus alene står øverst på den seierspallen. Han er seierherren, han alene. Og når vi da også vet at han som oppreiste Herren Jesus Kristus fra de døde, også skal oppreise oss sammen med ham og føre oss fram til seg. Ja, da har vi jo ingenting å være redd for, ingenting å frykte. Absolutt ingenting, for da er vi trygge igjen. Og det er derfor Jesus sier det slik til alle sine disipler i dag, også til oss. La ikke hjertet bli grepet av angst. Tro på Gud og tro på meg. For i min fars hus er det mange rom. Var det ikke slik, hadde jeg sagt dere det. For jeg går for å gjøre i stand et sted for dere. Og når jeg er gått bort og har gjort i stand et sted for dere, vil jeg komme tilbake og ta dere til meg. Så dere skal være der jeg er. Det er altså ingenting å være redd for Guds barn. Ikke engang synd, død eller djevel. For Jesus har beseiret alle onde og destruktive krefter, og han har gått foran oss og gjort et sted for oss klart i himmelen. Selv om angst og uro skulle overvelde oss på veien til himmelen, så spiller det egentlig ingen rolle. For holder du bare fast på hans ord og på hans løfte, så har du føttene planta på solid fjell. Og da vil du ri stormen av, og du vil stå løpet ut uansett. Skal vi mennesker frykte noe, så må det i så fall være den levende og allmektige Gud. Han er egentlig den eneste å frykte. Kun han fortjener alles respekt og alles æresfrykt. Og det er derfor Jesus blant annet sier i Matteus 10:28, vær ikke redde for dem som dreper legeme. Ikke de engang. Vær ikke redde for de som dreper legeme, men ikke kan drepe sjelen. Frykt heller han som kan ødelegge både sjel og legeme i helvete. Hvis du nå ikke har fred med Gud, så er det faktisk all grunn til panikk. Har du fred med Gud, så er det ingen grunn for panikk og angst. Men har du ikke fred med Gud, så er det all grunn til panikk. Jeg er redd for at vi altfor ofte snakker om fred i hjertet, istedenfor å snakke om fred med Gud. Men det er egentlig til å snu det hele på hovedet.
For det hjelper ingenting om vi har fred I vårt hjerte, og vi har fred med oss selv, hvis vi ikke har fred med Gud. Å ligge I krig med Gud og hans bud, det absolutt verste og dummeste et menneske kan gjøre. Det ender alltid med tap, evig fortapt I helvete. En liten spurv føg en gang rett inn I stua mi gjennom et åpent vindu. Den ble redd og ville straks ut I friheten igjen. Den satte kursen mot et av vinduene. Men akkurat det vinduet, det var selvsagt ikke åpent. Og det oppdagte denne veslefoglen naturligvis ikke, før det var for sent. I full fart så krasjet han inn I vinduet og fikk fullstendig panikk. Jeg klarte omsider å fange han. Og så sto jeg der med denne vesleskapningen I hendene. Og den var livredd. Den skalv som et ospelau. Og det vesle fuglehjertet banket som en motor som var gått fullstendig løpsk. Du verden hvordan jeg ønsker at jeg bare kunne fått sagt til denne vesle skapningen, vær ikke redd. Du I trygge hender, selv om du ikke føler det slik akkurat nå. For jeg vil deg absolutt ikke noe vondt. Jeg ønsker bare å få hjelpe deg og få satt deg ut I friheten igjen. Frykt derfor ikke. La ikke hjertet bli grepet av angst og uro. I samme øyeblikk som jeg sto der med denne vesle livredde spurven I hendene mine, så forstod jeg hva sann trygghet egentlig det. Hva fred med Gud egentlig Det å være I trygge hender. For ikke å si de naglemerkede hender. Det sann kristendom. Ofte redd, ofte forkommen, ofte hjelpeløs og fortviler, men alltid I trygge hender. Utrolig, sier du kanskje. Sant, sier jeg. Det som derimot ikke sant, det som lykkeprofeterne sier. De sier at hvis du bare blir en kristen og gjør som vi sier, da vil alt bli bra. Da skal glede og lykke følge deg alle dine livsdager. Dette helt sikkert godt meint. Men det egentlig løgn og bedrag. For ingen av oss vel større enn vår Herre og Mester. Vi det? Har de forfulgt meg, vil de også forfølge deres an. Men mange kristne forsøker likevel å ta himmelen på forskudd. De sier til den syke, hvis du bare blir kristen, bare du tror nok, så vil du bli helt frisk. Til den fattige, sier de, hvis du bare blir fast giver, så vil du bli veldig rik. Og til den ulykkelige, sier de, bare du blir en skikkelig kristen, så vil du bli virkelig lykkelig. Og til den som skjelver I redsel, sier de, bare du blir kristen, så vil du bli kvitt din angst. Og til en verden full av lidelse, krig og død, og forfølgelse, så sier de, om bare alle ble kristne og gjorde som oss, da vil alt bli bra. For blir du kun god, blir allting godt.
Men dette sant? Nei, absolutt ikke. For var ikke Jesus god? Var ikke han helt uten synd? Jo, han var det. Han var til og med helt fullkommen. Det var ingenting å sette fingeren på i hans liv, egentlig. Alle andre ble ikke automatisk bedre av den grunn. De gjorde dessverre ikke det. Med sin fullkommenhet så fikk Jesus tvert imot ofte fram det verste i mange mennesker. Ja, sånn til de grader at de til slutt ropte de fleste av de i hat og sinne. Korsfest, korsfest. Jobb har vi også alle hørt om. Han var en ulastelig og rettskaffen mann som frykta Gud og holdt seg borte fra det som ondt, står det i Jobb 1.1. Allikevel så ble han satt på prøve. Han var søkkrik, men mista all sin rikdom. Han hadde god helse, men ble allikevel alvorlig syk. Han hadde stor familie, men mista endog den. Han mista kort og godt alt her i dette livet, unntatt livet. Det evige. Daniels tre venner, Sadrak, Mesak og Abednego, de nekta å tilbe ei billedstøtte av gull som alle var pålagt å bøye seg for. Men fordi de nekta å gjøre dette, så ble de alle tre kasta ned i en ildovn. Som straff, en ildovn. Slik var det den gang i Irak. Dødsstraff for den aller minste ulydighet. Kong Nebukadneser var så visst ikke bedre enn Saddam Hussein. Begge forlangte full underkastelse av alle. Hvis det ikke, fikk folk virkelig svi. Men rett etter at kongen Nebukadneser hadde kastet disse tre trosheltene, som andre ville ha kalt for tre stabukker, rett etter at Nebukadneser hadde kastet disse tre trosheltene ned i ildovnen, så gikk han bort for å se om de var blitt skikkelig kremert. Men det han da fikk se, det forskrekket han skikkelig. Han reiste seg brått opp og spurte sine rådsherrer. Kastet vi ikke tre menn ned i ildovnen? Var det ikke tre stykk vi kastet ned i ildovnen? Og de svarte, jo visst, konge. Da tok kongen igjen til ordet, så sa han, men jeg ser fire menn som går løs midt inni ilden. Og det er ingen skade på dem. Og den fjerde, han ser ut som en gudesønn. Mange år senere, sa Jesus, etter at han hadde vist seg som den store seierherre både over synd, død og djevel, så sa Jesus til sine disipler, gå ut i all verden. Slik begynte han sin store misjonsbefaling. Og han avslutta den på denne måten. Og se, jeg er med dere alle dager inn til verdens ende. Og dette er den store hemmeligheten. Den som går på Herrens ord og befaling, vil få se at Jesus går med.
Men det betyr ikke at du slipper unna kors og trengsel. Daniels menn stod fast på sin bekjennelse. De ville ikke bøye seg for noen avgud. Og det satsa de livet på. De gikk på Herrens ord og befaling, og de fikk oppleve at en lik en gudesønn plutselig var med dem og beskytta dem midt i ilden. Men én ting kan du være nokså sikker på. Heller ikke Daniels menn var så veldig høye i hatten før de skulle kremeres levende. De var nok ikke det. De var helt sikkert livredde idet de ble kasta ned i ildovnen. Og de skrek helt sikkert for livet. Men allikevel så var de i trygge hender. For én lik en gudesønn var med dem. Plutselig og uventa ble deres sorg og nød forvandla til glede. De ble frelst så som gjennom ild. Da israelsfolket endelig fikk forlate trellehuset i Egypt, da de endelig var fri og hadde fått satt kursen mot det lovede land, da gikk alt plutselig galt. Skikkelig galt. De ble skikkelig klemt opp i et hjørne. Havet på den ene sida og egypterhæren på den andre. Det var ingen rømningsvei. Rent menneskelig sett så hadde de to muligheter. Enten i panikk å hoppe i havet og drukne, eller å bli slakta for fote av faraos soldater. Men så, som lyn ifra klar himmel, så skjedde miraklet, skjedde underet. Herren gjorde vei igjennom sjøen, en sti igjennom det veldige vann. Han førte hester og vogner, hær og høvdinger uti. Der ble de liggende og reiste seg aldri. Der de sloknet alle som en veke, står det i profeten Jesaja. Men Guds eget folk, de var i trygge hender. De gikk først over, og de gikk tørrskodd over. De ble frelst. Ved tro gikk de gjennom Rødehavet som over tørt land. Men da egypterne prøvde på det samme, druknet de alle sammen. Ingen må prøve å innbille meg at ikke israelittene var livredde mens alt dette skjedde. Altså mens de var innesperra mellom hav og hæren. De òg var helt sikkert livredde. Men de var i Herrens hender. Og det er det som er så viktig, at vi er der. For da vil vi bli redda uansett. Verden gleder seg da de trodde at de hadde fått rydda Jesus av veien. Da han hang der til spott og spe, spikra fast til et kors. Og Jesu disipler, de var selvsagt skrekkslagne. Også de trodde at nå var han borte for alltid. Nå var alt tapt. Nå var alt håp ute. Men verden gleder seg for tidlig. Jesus kom plutselig tilbake. Noen få dager etter korsfestelsen fulgte oppstandelsen, og disiplenes sorg ble forvandla til glede.
En glede som ingen kunne ta ifra dem. At nesten alle lei martyrdøden for sin tro, beviser jo nettopp dette. Ingen kunne ta dette ifra dem. Og når de verste luftangrepene mot London under den andre verdenskrig, så ble en av de unge, tapre sykepleierskene visstnok spurt om hvordan hun holdt ut og arbeidet under slike forhold. Og da skal hun tappert ha svart: «Kongen har sagt at det går mot seier.» Det var altså god nok grunn for hun til å fortsette. Kongenes konge har sagt det samme. Det burde være god nok grunn for oss til ikke å gi opp. For når han kommer i det blå, er kristnes kamp til ende. Hva troende i speilet så, de salige skal få kjenne. Kongenes konge har nemlig kalt oss til å være hans like i trengsler og deretter i herlighet. Trengslene varer bare en liten stund. Deretter følger evig glede. For vi har ikke det synlige for øyet, men det usynlige. Det synlige tar slutt. Det usynlige er evig. Ære være Faderen, Sønnen og den hellige ånd, som var og er og blir en sann Gud fra evighet og til evighet. Amen. Da skal vi vende oss til Gud i bønn. La oss be. Herre, vår Gud og Far, vi ber for din kirke på jorden. Bevar henne ved ordet og sakramentene, og la henne bære frukt for deg i kjærlighet. Velsign vår menighet og hjelp oss alle å virke i troskap for ditt rike. La ditt ord ha fremgang blant alle folkeslag. Gi kraft og mot til dem som blir forfulgt for ditt navns skyld. Kall de frafallne tilbake til dåpens nåde ved omvendelse og tro, for Jesu Kristi skyld. Gi fred på jorden med frihet og rettferd for alle. Forbarm deg over dem som lever i fattigdom og nød. Lær oss å ta vare på ditt skaperverk og dele dine gaver rett. Frels vår konge og hans hus, vårt folk og fedreland og våre landsmenn i det fjerne og på havet. Velsign ekteskapet og gi oss å holde fast ved det som eneste sanne ordning for samlivet mellom mann og kvinne. Vern barn i mors liv mot vold og drap. Hold din vernende hånd over alle barn og unge. Kall våre konfirmanter til et liv i forsakelse, tro og tjeneste. Følg hjem og skole med din ånd. Gi visdom og rettsinn til alle som har ansvar i samfunnet, og lær oss å arbeide til beste for hverandre, for Jesu Kristi skyld.
Vi ber særlig for alle som kjemper mot vrang lære og død tro. La vitnesbyrdet lyde klart og rent til omvendelse og nytt liv. Gi din kirke rettskaffende tjenere som både lærer vel og lever vel. Se nåde til ditt folk Israel, som du ga dine løfter i den gamle pakt. Kom til dem som søker deg, og til alle som kjemper med tvil og anfektelse. Trøst de syke og sørgende. Venn er hos alle ensomme. Kom med det evige livshåp til dem som strir med døden. Fri oss, kjære Herre Gud, fra en ond og brå død, fra uvær, pest, hunger og dyrtid, fra opprør og tvedrakt, fra krig og blodsutgytelse, fra den evige død. Miskunn deg over alle mennesker, for Jesu Kristi skyld. Oppstandne Herre og Frelser, vi lover og priser ditt hellige navn, fordi du ga deg selv for våre synder. Deg være ære for kjærligheten som er sterkere enn døden. Gi oss som kommer til ditt bord for å motta ditt legeme og blod, og ta del i dette hellige måltid med ydmyke og oppriktige hjerter. Foren oss med deg som grenene med vintreet. Lær oss å elske hverandre som du har elsket oss, og la oss en gang samles hos deg i ditt fullendte rike. Fader vår, du som er i himmelen, helget vorde ditt navn, komme ditt rike, skje din vilje som i himmelen, så og på jorden. Gi oss i dag vårt daglige brød, og forlat oss vår skyld som vi òg forlater våre skyldnere. Og led oss ikke inn i fristelse, men fri oss fra det onde. For riket er ditt, og makten og æren i evighet. Amen. Vår Herre Jesus Kristus, i den natt da han ble forrådt, tok han et brød, takket, brøt det, og gav disiplene og sa, «Ta dette og et det. Dette er mitt legeme som gis for dere. Gjør dette til minne om meg.» Likeså tok han kalken etter måltidet, takket, ga dem og sa, «Drikk alle av den. Denne kalk er den nye pakt i mitt blod som utøses for dere til syndenes forlatelse. Gjør dette så ofte som dere drikker det, til minne om meg.» Da er Herrens bord dekket for alle Guds barn. Dette er Jesu legeme. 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 Dette er Jesu blod. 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 Lev liv, nådens pakt i ditt legeme og blod. Dette er Jesu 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 blod. Den korsfestede og oppstandende Jesus Kristus har nå gitt deg sitt hellige legeme og sitt dyre blod.
som han gav til soning for alle dine synder. Han styrker deg og holder deg opp i en sann tro til det evige liv. Fred være med dere. Amen. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred.